Velkommen tilbake til Arendal og Arendalsuken. Nå vi inne i dag tre, og aktivitetene fortsetter her med uforminsket styrke. I dag har vi faktisk et kjempespennende tema. Vi skal snakke om dette. Her er det en paljettjakke som kanskje brukes til julebord og diverse. Prislappen henger fremdeles på, så antageligvis eieren av denne jakken har aldri brukt den. Er det et problem? Men før vi kommer så langt, så skal vi snakke med noen representanter fra Forbrukerrådet. Vi har en fast spalte på det hver dag. Randi, hva er det du har gjort de siste 24 timene? Da tenker jeg faglig. Ja, skal ikke komme inn på alt, men jeg vil kanskje trekke fram ett seminar som jeg var deltaker om svart arbeid i går kveld, i regi av Skatteetaten. Skattedirektøren synes det er en positiv utvikling i at holdningene til forbrukere er på en måte mer skeptisk til svart arbeid enn tidligere. Men som byggenæringen forteller, vi forbrukere, vi pusser opp på 70 milliarder i året, og man anslår at 30% er svart arbeid. Da har ikke du og jeg like gode rettigheter. Forbrukerrådet får jo en mengde henvendelser, og håndverkemarkedet er et av de store konfliktområdene. Lav tillit, mye problemer. Derfor jobber Forbrukerrådet nå med å lage en håndverkerportal som skal hjelpe deg til å finne de seriøse håndverkerne som har papirene sine i orden og riktig kompetanse. Det er kanskje feil å spørre om tommel opp eller tommel ned da, siden du var med, men det var god stemning i salen, for jeg bare hørte på. Ja, det var god stemning og var mange til stede. Utfordringen vår er jo at vi vil ha så veldig mye data til deg som forbruker som vi ikke får tak i. Så det var veldig hyggelig å høre at både skatt og byggenæringen og alle politikerne, alle partiene var enige at disse dataene de må vi klare å få til, sånn at vi hjelper forbrukeren til å få litt tryggere situasjon i håndverkemarkedet. Det blir spennende å følge videre. Jørge Jensen, velkommen. Takk. Du har jo valsa rundt på ulike seminarer og foredrag. Hva er det ditt inntrykk her? Ja, det går jo både sent og tidlig her. Ja. I går kveld så var vi hos Sparebanken Sør og hadde et arrangement om digitalisering. Det er et veldig spennende tema, og for så vidt var det ingen motforestillinger mot den digitaliseringen som foregår i finansmarkedet, hverken fra Finans Norge eller Finansforbundet eller de to tilsynsdirektørene som var der. Det var da forbrukerombudet, og så var det datatilsynets administrerende direktør. Så dette er noe vi må forberede oss på som forbrukere. Det er veldig få forestillinger mot digitaliseringen. Det kommer til å bli en del av vår digitale forbrukerhverdag i tiden fremover. Så det er et poeng. Det slutter ikke bare i finans. Det vil også gå over i helse. Og vi kommer til å ha noen spennende rapporter og lære som kommer nå i forbindelse med Arendalsuka om digitalisering innenfor helsetjenestene, så det blir også spennende. Og det var en stor debatt om roboter også. Ja, vi fikk jo også da anledning til å presentere den roboten vi har tenkt å slippe, og vi bruker jo roboter når vi tester ut roboter som en måte å betjene kunder på. Så kommunikasjonsavdelingen hos oss har jo laget en robot som nå snart skal ut og fly, og vi er veldig spennende på hvor slett det var. Noe annet har vært med på? Ja, fordi at det var i går kveld. Og, ja, ikke sant? Og så er det jo opp klokka ni, fordi at vi har vært på en konferanse om både om klæs, altså et prosjekt som går for klæsproduksjon og etisk handel rettet mot videregående skole. Det er TIP, som var et initiativ laget av Initiativ for etisk handel sammen med Virke og Handel og Kontor i LO. Hvor man bruker da forbrukermakt som et middel for å få oss til å kjøpe klær riktig, eller riktig etisk produserte klær. Så det er spennende. Og det ser vi jo også, det kommer jo, det følger vi opp senere her i dag med vårt prosjekt om avfall. Men parallelt med det, så har det jo også vært en konferanse som jeg deltok på, som handler om tillit i regi av Universitetet i Agder. Veldig mye spennende. Det vi kan ta med der, det går indirekte og forklare hvorfor vi som forbrukere forblir i selskap og hos institusjoner som vi egentlig ikke liker. Og det handler med at tillit tar lang tid å bygge opp, men som de sier, det tar også lang tid å rive ned. Og ofte har myten vært at ja, det er lang tid å bygge opp, men lett å rive ned. Men dette kan være en forklaring på hvorfor vi for eksempel er hos banker som har skuffet oss over flere år. Blant annet så viste jo førsteamanuensis Skirbeck i hvordan man hadde tillit av norske immigranter som kom til USA, altså over generasjoner, så videreførte man tillit fordi det var en del av den norske kulturen. Så går det en generasjon senere i USA, så ser det en veldig stor forskjell på norske amerikanere og for eksempel amerikanere som har østeuropeisk kompetanse. Så det er veldig mye artig her nede. Og jeg tenker jo at de som ikke er her, blir ikke vært. Ja, da får de jo en snapshot fra våre kommentarer da. Men tommel opp, tommel ned.
på det du har vært med på? Helt klart tommel opp og tillit. Kunne jeg ønske meg litt mer motforestillinger i forhold til digitaliseringsdebattene. Blant annet, altså, jeg ble jo litt overrasket at det er veldig få som ser på at dette gjør noe med ansettelse. Så folk vil jo miste jobber på grunn av det. Men ellers tommel opp. Det er et bra arrangement Finansforbundet har fått til sammen med Finans Norge. Det er tredje året på rad. Det svinger der oppe. Det tommer opp alt, egentlig. Kjempebra. Takk, Randi. Takk, Jørge. Da må vi gå videre i sendingen. Nå er altså tema shopping og søppel. Velstanden øker, forbruket øker, avfallsmengden har økt med eller har fordoblet seg de siste 20 årene. Så det er helt klart noen miljømessige utfordringer med denne utviklingen. Er svaret bedre produkter, mer holdbare produkter? Er det bedre forbrukerrettigheter? Det er noen av de tingene vi skal snakke om. Vi har fått noen gjester. Der, ja! Der ser vi. Det var du som var eieren til den jakken, Lars. Det var ikke det, men jeg synes det var for gærlig å bare la den være ubrukt. En så flott sirkusjakke til 500 kroner, så vi må i hvert fall bruke den en gang. Ja, ja. Nei, det ser jeg. Den var veldig kledelig, så spørsmålet er om du skal få den med deg hjem etterpå. Du er så Lars Haltbrekken, du er leder av Naturvernforbundet. Og så har vi Gunstein, som jobber i Forbrukerrådet. Og så har vi med oss Gunnar Vitterø, som jobber i SIFO. Ja. Velkommen skal dere være. Jeg tenkte vi skulle starte med deg, Lars. Nå er det jo sånn at vi eier mer, mer avfall, det er mer av alt, og du har en følelse at det går liksom i gal retning. Er ingenting av det du har jobbet med og tilsvarende organisasjoner nyttet til det i det hele tatt, da? Er det? Det har nok det. Men det er klart at forbruksveksten i land som Norge har vært helt enorm. Og avfallsproduksjonen har jo økt dramatisk de siste årene. Og den største søppelplassen i verden, som da var Fresh Kills Landfill, som lå på Staten Island i USA, da den ble lagt ned i 2001, så var den 20 kvadratkilometer i størrelse, 200 meter høy, og den største menneskeskapte installasjonen på kloden. Og det er søppel. Vanvittig. Ja. Hvem sin feil er det? Er det forbrukerne, Gunstein, som har skylda her, eller? Altså, det er jo vårt forbruksnivå her som er utfordringen, og vi må erkjenne at det er, i forhold til miljø så har vi et problem. Men det er vel riktig å si at både politiske og forbrukere så har det vært en holdning nå over flere år på at teknologien skal redde oss. At vi får stadig bedre produkter og til mer miljøvennlige og mer energieffektive hus. Og der har det vært en positiv utvikling, men vi må erkjenne at forbruksnivået er også en utfordring. Mm. Dere har jo målt hvor mye tøy hver enkelt nordmann i gjennomsnitt eier. 80,4 kilo var svaret. Det er vanskelig å forestille seg hvor mye 80,4 kilo er, da. Så over der så har vi mengden. Det er ufattelig mye. Har du så mye tøy? Når jeg først så den haugen, så tenkte jeg aldri i verden. Jeg har ikke så mye klær, og jeg kjøper veldig sjelden klær. Men så var det noen da, som Gunstein sa, ja, men tenk vinterkolleksjonen din. Du har noe klær på hytta, du har noe under senga. Så hvis du ikke sier noe, så nærmer jeg meg kanskje gjennomsnittet. Hva med deg, Gunnar? Jeg er vel redd for at jeg kanskje har noe i nærheten av det, men jeg tror jo ikke det når jeg bare kikker rett inn i klesskapet. Men så er det som Lars sier at vi har jo så mye ting som ligger forskjellige steder, fordi at vi er blitt mer og mer... altså både hverdagslivet og fritida krever i gåseøyne mer utstyr. Hvordan det har blitt sånn, det er jo et interessant spørsmål da. Ja, hvordan har det blitt sånn? Det er et godt spørsmål. Nei, vi har jo enormt god råd i Norge, men samtidig så er det jo klart at butikkene pusher jo disse tingene på oss. Og det lages jo stadig mindre holdbare produkter som gjør at det er billigere å kjøpe nytt enn å reparere. Og ja, du kan jo bare se mobiltelefonmarkedet. Og det med penger er et viktig område her, fordi altså, en kurve som jeg misliker veldig, det er den som viser utviklingen i avfall fra husholdninger og BNP-veksten i Norge, det vil si at vi blir rikere. De går helt parallelt. Desto rikere vi blir, desto mer kaster vi.
Og når du har en nedgang i økonomien, så ser du at vi også kaster mindre. Så, så den der, at de kurvene går helt likt, det må vi klare å bryte. Mm. Ja, hvordan kan vi endre den utviklingen, Gunnar? Har du tenkt noe over det? Hva er det vi kan gjøre for å redusere avfallsmengden? Må vi ha 80 kilo klær hver? Nei. Nei, altså det er riktig som Gunstein sier at, at både, ikke bare avfallsmengdene, men også da selvfølgelig forbruket følger den samme kurven, vekstkurven, og det er jo hver gang det skjer en økonomisk krise, så, så er finansministeren ute og sier med formanen ord at vi må ut og shoppe mer. Så det sier noe om at det er på en måte en slags sånn innebygd økonomisk tvang i det at vi stadig må bruke og forbruke mer. Så vi må nok over på en annen måte å tenke på når det gjelder forbruk. Blant annet at vi må bli tilbudt mer holdbare kvalitetsprodukter. Vi må hoppe av den fast fashion-trenden som har vært. Ja, for det er noe sånn, flere butikkskjeder har jo husk på å komme inn neste uke, for vi har en ny kolleksjon. Så det er jo et jag, da. Lar dere dere påvirke av det, eller? Jeg tør ikke å si at jeg er upåvirket av det, nei. For det her skjer det veldig mye i underbevisstheten. Så selv om jeg er leder i Naturvernforbundet og prøver å handle mest mulig etter min egen overbevisning, så tror jeg nok at jeg også blir påvirket. Vi kan jo ikke få folk til å slutte å shoppe. Det er jo utopi. Nei, vi kan ikke det. Men jeg tror for i forhold til økonomien og miljøet så må vi bruke mer ressurser på å reparere det vi faktisk har. Og det er jo det som er den langsiktige målsettingen. Og det er gjort noen undersøkelser på dette. Altså, hva vil ha størst effekt i forhold til miljø? Hvis du tenker det at vi bruker ressursene mer effektivt, eller at vi gjenvinner ressursene og produktene på en annen måte, eller at produktene blir mer holdbare. Og det som har størst effekt, det er mer holdbare produkter, og at vi bruker mer av ressursene på å faktisk reparere ting. Men da må du gå an og reparere det. Nå er det jo fryktelig mye som ikke kan repareres, og en mobiltelefon også knapt kan åpnes. Det betyr jo at får du et problem, så må du kaste alt sammen. Mm. Ja, det er en kjempeutfordring. Ja. Dere fikk kanskje med dere et oppslag i Nettavisen var forrige uke, et opprop mot Apple, hvor man protesterer mot at programvaren på telefonen gjør at telefonen går så sakte at du må kjøpe en ny. Og det... Jeg tror de driver produsentene sånn, altså? Ja, det tror jeg. Det tror jeg. Jeg tror de lager telefonene nettopp med tanke på at de skal vare alt for kort. Sånn at du skal få solgt det neste merket som kommer året etter. Men det er jo klart at det å få bedre holdbarhet er kjempeviktig. Det å kunne reparere ting er viktig. Og vi har jo satt i gang en kampanje som heter Verdt å ta vare på, hvor vi nettopp gir folk tips til hvordan de kan reparere alt fra gamle slitte vinylplater til... Det er for vin nå, så... Ja, det er veldig nå. Jeg har selv en stor samling. Men til sko, til møbler og til andre ting. Og dette deler vi, og folk kan da få tips til hvordan man reparerer. Mm. Og vi merker at det er et voldsomt engasjement her. Altså når vi skriver om dette på Facebook eller på vår nettside, så kommer det strømmer inn med reaksjoner. Og folk er veldig frustrert på produkter som ikke har den holdbarheten som er forventet om det, så er vaskemaskine, oppvaskemaskin, tørketrommel eller mobiltelefon. Slik at det at forbruker her kan settes i posisjon til å spille ta en mer aktiv rolle i forhold til miljø og forbruk, det er ikke i tvil om. Men da må du jo faktisk vite når du går i butikken. Du må vite hvilke produkter er det som kan repareres. Du må vite mer om forventet levetid til ulike produkter. Så det er mye informasjon som kan hjelpe oss, som vi i dag ikke har. Jeg tenker kanskje litt i din retning at 250 000 er kanskje 300 000 nå som har signert på det oppropet. Men en ting er hva du sier, og en annen ting er hva du gjør. Nettopp. Så det er problemet her, eller? Ja, det er et problem, eller det er klart, det er nettopp det der hva vi gjør i den praktiske hverdagen, og hvilke muligheter har vi til å endre forbruk og forbruksvaner. Mye av det er jo rutinisert, altså at vi handler på gammel vane, og det å snu en type vanetenkning eller atferd, det er selvfølgelig en utfordring, men den andre tingen er jo også det som vi har vært inne på her, at det må også legges til rette for at vi kan endre forbruksvanene våre.
Så det gjelder både, som Gunstein er inne på, krav til, til produktene, fordi at dette her kan jo ikke være et ansvar som skal hvile på forbrukerne alene. Ja, nei, vi har jo også foreslått for eksempel da, redusert eller fjernet moms på reparasjonstjenester. Så går du til skomakeren med skoene dine, så slipper du moms eller lavere moms, og da kan det være med på at det lønner seg å reparere skoene i stedet for å kjøpe nye. For at når jeg har gått med ting til reparasjon, så har det bestandig vært sånn butikken har sagt. Ja, vi kan reparere det, men det lønner seg for deg å kjøpe en ny DVD-spiller. Og det tror jeg er kjempeviktig, men altså, hvis du i dag har en mobiltelefon og den går i stykker, hvis du da har skjermen blir knust, og de leverer den til et uavhengig verksted, så vil det gå på bekostning av garantien til telefonen. Så her er det noe med lovverket vi også må forendre. Du må faktisk kunne gå til uavhengige reparatører og få reparert produktene uten at produsent sier det har du ingen garanti lenger. Så det er, og så må du stille krav til produkter, fordi har du en ny iPhone og du knuser skjermen, så koster det over 4000 kroner i dag å få byttet skjerm. Fordi designet er så krevende i forhold til det skal være. Altså jeg har jo prøvd med vår egen tenåring å argumentere med at vi, det er ikke, hvis vi bytter skjermen og lar være å kjøpe ny. Men det er ikke noe lett altså når det å reparere telefonen koster over 4000. Og så er det noe med de nye produktene som har nye funksjoner, og det er liksom sexet da, hvis jeg kan bruke det uttrykket, som gjør at vi drives i den retningen kanskje. Vi må dessverre avslutte, men jeg tenkte å utfordre deg på én ting. Det er et kort svar fra hver enkelt. Liksom, hva er det viktigste tiltaket for å få til en miljøvennlig shopping? Skal vi begynne med deg? Det viktigste tiltaket? Jeg tenker at det må være å tilby miljøvennlige produkter av en kvalitet og en standard som faktisk gjør at de holder. Ja, varige produkter, rett og slett. Jeg tror også det er det viktigste, at du får mer holdbare produkter, og mer holdbare produkter betyr også at de skal kunne repareres, og kommer det ny teknologi, for den vil alltid komme, så skal det være lettere å skifte ut enkeltkomponenter i produktene. At du ikke må bytte ut hele produkten når det kommer ny teknologi. Og før du går inn i butikken, spør deg selv, har du dette fra før? Ja. Trenger du egentlig noe nytt, eller kan du bruke det du har hjemme allerede? Men nå har du fått ny jakke. Nå har jeg fått ny jakke, så! Tusen takk skal dere ha. Da er vi ferdige med dagens sending. Tusen takk for at du så på. Jeg minner om at alle episodene våre ligger på forbrukerradio.no/arendalsuken. Ha en flott dag.